alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så er vi her med september-favorittene våre. Vi har valgt å gjøre det sammen denne måneden her, bare fordi at det er ingen av oss som egentlig har sånn kjempemasse. Pluss at vi har ganske mange felles, så ja. Da kan vi like godt snakke om det sammen. Ja. Den første favoritten min er den kremen her fra Clarence. Det er Hydra Quench Cream. Ok, men i hvert fall den gir veldig bra med fuktighet, og den har gjort utrolig mye for huden min på den korte tida jeg har brukt den. Det liker jeg veldig godt, for nå går vi mot vinterstid, og jeg blir veldig fort tørr i huden. Min første favoritt er shampooen min. Dette er Matrix Total Result So Long Damage. Jeg fant den her på tilbud, så jeg fikk kjøpt meg 3 stykker. Jeg har 2 igjen, for jeg lot den ene stå igjen i Bergen, fordi at Thea synes han var så fin. Men jeg synes den gjør håret mitt så utrolig mykt. Altså, jeg må fortsatt bruke den hårmaska mi, men det gjør jeg uansett. Men det blir absolutt ikke så tørt sånn som det har vært forrige måned, så det her er jeg veldig fornøyd. Så har jeg det man kan kalle en fragrance mist. Det er Victoria's Secret Love Spell. Jeg elsker den her. Jeg har en til i en annen lukt. Men det her er absolutt favoritten, og nå har jeg snart brukt den opp. Nå er det bare så mye igjen. Åh, vent litt da. Åh. Sommer. Jeg har stjert Heat Protection sprayen til Guro. Altså, jeg har vært sånn der got to be freak nå veldig, veldig lenge. Og så prøvde jeg den her, for han sto jo på badet, så hvorfor ikke? Og nå så er jeg en Matas-freak. Matas Heat Protection Spray, som da er varmebeskyttelse, og altså, veldig, veldig bra. Jeg synes den her funker mye bedre enn de got-to-be-variantene, faktisk. Det er et eller annet som den got-to-be-greia gjør, som gjør at håret mitt blir litt sånn der, akkurat som jeg har hatt masse hårspray i det, og det gjør ikke den her. Det blir veldig, veldig mykt og fint, pluss at jeg synes at jeg får tørka håret mitt med hårføneren veldig mye fortere. Så jeg vet ikke om det er noe sånn der greie med at, det også, at han gjør det også, men jeg synes det går veldig fort med det. Som øyenskyggepalett så har jeg Petal Pusher av Wet n Wild. Jeg har digget de fargene her denne måneden her, og brukt den veldig mye. Og det er en sånn palett som jeg på en måte hadde glemt litt, som lå i skuffen og hadde ligget der ganske lenge, og så skulle jeg sminke meg da og tenkte at nå har jeg lyst til å gjøre noe, jeg har lyst til å bruke noe jeg ikke har brukt på lenge, og da gikk jeg for den her. Utrolig nok så har jeg tatt fram Lorac Pro paletten min. Det er ikke hele som er favoritten. Det er den taupe-fargen. Jeg hadde ikke med meg Lorac Pro paletten på roadtrip, det var det Guro som hadde, og så lånte jeg den taupe-fargen et par dager, for det er bare den perfekte fargen hvis du bare skal ha en farge over hele øyelokket og ikke gjøre noe mer i creasen eller noen ting. Hvis det er bare en farge, så bruker jeg ikke noe annet enn den taupe-fargen, for den er bare perfekt til det, så det er den jeg brukte mens vi var på ferie. Jeg brukte ikke den paletten jeg hadde tatt med da. Som mascara så har jeg brukt Maybelline New York The Colossal Go Extreme Leather Black Volume Express Mascara. Kan den ha lignende navn. Den her har jeg likt veldig godt, fordi at den gir veldig mye farge til leppene mine, men til øyevippene. Og den separerer og gir volym, så den synes jeg er veldig, veldig bra. Jeg har en neglelakk. Det her er fra L'Oréal Paris, og det er det navnet som ikke jeg klarer å si. Det her er farge 444 Orange Triumph, som er en veldig, veldig fin rødfarge. Jeg har begynt å bruke en ny lipbalm, og det her er Forever Sun Lips Aloe Cooling Protection. Veldig bra, gir mye fuktighet, pluss at det er da beskyttelse. Det er SPF 30 inn, og det er veldig bra. Neste favoritten min er massiv! Hvor ble det av Norway Twins? Det her er hotellputa mi fra Ikea. Første gangen jeg så det som kalles en hotellpute var på Home & Cottage. Men så så jeg det da igjen på Ikea og kjøpte det med. Og jeg klarer nå, altså, hvis du begynte å brenne den leiligheten her, så hadde jeg dritt i en lang marsj i Guro og tatt meg hotellputa mi ut. Fordi at det her er seriøst den beste puta noensinne. Jeg hadde den med meg på roadtrip. Den var litt kronglet å bruke i bilen, det gikk ikke helt, fordi at den tar for mye plass, ettersett. Så jeg fikk liksom
ikke helt lagt meg behagelig å sove med den i bilen. Men den var med på ferie da, sånn at jeg liksom kunne få hotellputa mi. Så har jeg med en leppekombinasjon her. Dette er Isadora Sculpting Lipstick i Praline, Praline, hvem vet. Og Sculpting Lip Liner i samme farge. De to hører sammen, de fungerer veldig bra sammen, og jeg digger fargen. Vi hadde en first impression video av den her, som jeg kan linke under. Jeg har faktisk en klesfavoritt den måneden her, og jeg klarer ikke å feil vei. Og det er den genseren her. Jeg viste den fram i en av lookbookene som vi hadde i september, og den kjøpte jeg meg på roadtrippen faktisk, og jeg synes den er så utrolig fin. Den passer perfekt nå som det begynner å bli litt kjøligere ute. Klesfavoritten for meg er den college-genseren her. Den kjøpte jeg på Fretex, og den er egentlig en størrelse for stor, men det bryr jeg meg ikke noe om, fordi jeg koser meg veldig når jeg har på meg, og den har jeg brukt veldig mye i denne måten her. Jeg har sett mye film, men den desidert beste filmen jeg har sett er Victor Frankenstein med Daniel Radcliffe og James McAvoy. Den så jeg sammen med mamma, og jeg og mamma ble overrasket, er vel kanskje ordet. Fordi at jeg hadde ikke forventet at han skulle være så bra som han var. Daniel Radcliffe er jo en klasse for seg selv, som alltid. For meg så var James McAvoy fantastisk i den filmen her, og det var en veldig fin historie. Altså, Frankenstein-historien er jo på en måte den samme, hvis man kan kalle det det. Men de har jo gjort den på en ny måte, og jeg synes den filmen var veldig, veldig bra. En felles favoritt denne måneden er en film vi så i Bergen sammen med Thea Grimm. Det er Jurassic World. Ja, vi er veldig sent ute til å se den, for jeg hadde ikke sett den før. Ikke heller. Og jeg likte den veldig godt. Det var akkurat en passe blanding av humor, spenning, Chris Pratt, ja, dinosaurer, så... Pluss at vi ble veldig imponert av Lilja som klarte å sove gjennom han. Hun lå på brystet til Guro og sov så å si gjennom hele filmen, og det er imponerende, spør meg. Egentlig. Seriefavoritten er også felles den måneden her, og det er The Flash sesong 1. Den ligger på Netflix. Det var vel jeg som begynte å se, og så hang Guro seg på, og The Flash er jo bare helt utrolig bra. Altså, Grant Gustin som spiller The Flash må være en av de beste castingene som han gjort på TV noensinne. Det er morsomt, det er spennende, men nå liker jo Guro veldig godt denne superhelt-tingen da. Og alt dette, DC Comics og Marvel og alt det greiene her, liker vi veldig godt. Og The Flash står absolutt høyest på lista for tida i hvert fall. Ja. En felles matfavoritt er Grimms nakkekoteletter. Det fikk vi servert, jeg tror det var siste fredagen før vi dro fra Bergen. Og gud, så godt. Han stekte dem i ovnen sånn ganske lenge i en sånn saus han hadde laget helt selv. Og det var bare fantastisk godt. Så utrolig godt. Jeg har aldri smakt noe lignende i hele mitt liv. Nei. Og jeg er egentlig ikke veldig glad i nakkekoteletter, men sånn som han lagde det var bare helt utrolig. Så jeg spurte da veldig pent om jeg fikk lov til å lage det til en video en gang. Og det fikk jeg lov til. Så da må jeg bare ringe Grimm og så høre, du, og så var det du gjorde det igjen. Vi følte virkelig ikke godt noe med. Nei, vi gjorde ikke det. Cheese. Philadelphia-ost med paprika og løk er blitt en del av min faste frokost de siste 2 ukene, tror jeg. Jeg spiser 2 knekkebrød med den osten her på hver eneste morgen, så å si. Altså, det er et eller annet i osten, og jeg regner med at det er løken, men som gjør den litt sterk. Og det synes jeg er veldig, veldig godt, ja. Neste favoritt for meg er pasta carbonara à la D. Han lager en så utrolig god pasta carbonara at det er ikke morsomt engang. Og så serverer han sånn skikkelig fancy, for at han legger da eggeplomma oppi et eggeskall, som du får liksom servert oppå spagettin, sånn at du skal blande din når du skal til å spise. Og det er så utrolig godt. Stimorol Max Frost Mandarin. Jeg kjøpte den for første gang forrige uke, tror jeg det var. Fy søren, den er god! Neste favoritt er flesk og duppa til svigers, som jeg kaller dem. Pappaen til det lager en veldig god flesk og duppe. Den har jeg spist 2 ganger, har vært så heldig å få lov til å komme på middag. Jeg har fått lov til å spise den 0! Ja, men de er da ikke dine. Og flesk og duppe er min livrett! De er da ikke dine svigerforeldre! Nei, men allikevel da! Nei, men han sa han skulle, det sa han skulle lage en flesk og duppe til en gang. Skulle bare mangle. Men uansett, den er i hvert fall veldig god. Min siste matfavoritt er en salat som jeg kjøper på Rema. Det er en sånn ferdig, fersk pastasalat med kylling og brokkoli. Og
den er utrolig god. Jeg er ikke noe fan av broccoli. Men i den salaten her så kan jeg faktisk spise den. Du får med en sånn hvit sånn creme fraiche dressing da, som er også veldig god. Siste favoritten min er toast. Jeg og Pia har vært liksom toast-gærne den måten her, og spist mye toast til frokost. Men det er veldig, veldig godt, og det gjør brødskiver mye mer spennende. Så toast med ost og skinke, ja takk. Musikk, da har jeg såpass mange at nå bare ramte vi opp hva vi har likt. Men da må jeg lese fra telefonen min, for jeg klarer ikke å huske sånt i huet. Men jeg har likt to sanger av Troye Sivan. Det er Lost Boy og Heaven. Puppy av Todrick Hall. Still Falling For You av Ellie Goulding. Er det det hun heter? Royalty av Connor Maynard. Mom av Meghan Trainor. Closer av The Chainsmokers Feet Halsey. Halsey? Jeg klarer aldri å si det navnet, jeg, men hun. Og så er det Sam og Casey, som er to youtubere som har gifta seg, og de hadde skrevet en sånn bryllupssang som de har lagt ut sammen med bryllupsvideoen sin, som heter This Promise, er det den heter? Ja. Og den var bare så utrolig koselig. Sangen er kjempefin, men videoen er jo så koselig. Det var så moro å få se litt sånn innblikk i bryllupsdagen deres. Mine sangfavoritter er også en sang av Sam og Casey. De er musikere på YouTube, og de har tatt et cover av Treat You Better av Shawn Mendes. Den sangen digger jeg når Shawn synger, og han er nesten litt finere enn når Sam og Casey synger. Og så har jeg fått litt sånn dilla på Fifth Harmony denne måneden, for jeg har først nå begynt å høre på musikken deres. Så jeg liker veldig godt Ride On Me og That's My Girl. Så må vi snakke om litt sånn random stuff til slutt, og vi kan ikke begynne med noe annet enn roadtrippen våres. Under her så ligger det en del favoritter. Det er turen i seg selv, selvfølgelig. Alle de utrolig koselige jentene vi fikk treffe på turen. Tusen, tusen takk til alle som kom og møtte oss. Det var utrolig koselig, og det betydde utrolig mye for oss. Selvfølgelig så må vi nevne Grim, Thea og Lilja, fordi at den turen her hadde ikke vært det samme uten dem. Nei. Den neste favoritten er jo også en felles favoritt, og ja, jeg syns kanskje vi har snakket det ihjel, men det gjør, vi kommer til å snakke enda mer med om det. Og det er dokumentaren vi var med på. Ja, vi har printet ut filmplakaten. Og ja, vi skryter av det. Yes! Langt til Blogtoppen er en P3-dokumentar som jeg og Pia har vært med på, og det har vært en utrolig morsom prosess å få lov til å filme og sånt til den. For ikke å snakke om nå den siste uka hvor den har gått på TV 3 dager og ligger på nettsidene. Vi kommer til å skrive linken under her. Hvis dere ikke har sett noe og har lyst til å se den, så linker vi til den. Eller hvis dere har sett noe og har lyst til å se den en gang til. Ja, altså vi titter gjerne innom en sånn, i hvert fall en gang om dagen. Neida, en naturlig. Det har gjort at vi har fått mange flere av dere til å komme over til vår kanal og se på oss og følge oss. Det er kjempemoro. Så velkommen hvis du er ny. Og bare det, bloggen har blitt lest flere ganger. Altså, flere... Pappa hjertet kommenterte på bloggen vår! Jesus. Jeg skatte. Jeg tror du holdt pusten. Det var en stor favoritt. Langt til bloggtoppen, PT-dokumentar, utrolig gøy å være med på, og det kommer vi til å leve på lenge. Ja. For å si sånn, den der følelsen som vi sitter med nå, over hvor fornøyde vi er med den da, er noe som vi holder inne vårs veldig, veldig lenge. En annen ting er Troye Sivan-konserten vi var på i Oslo. Altså, snakk om å skape liv i salen da, snakk om å få med seg publikum. At han hadde en så kontakt med publikummet sitt, yeah, som jeg tror jeg aldri har sett lignende til. Jeg synes konserten var utrolig bra. Jeg har jo ikke nødvendigvis hørt veldig mange av sangene hans før jeg var på konserten. Nå har jeg hørt mange av dem, har hørt på dem etter konserten, og jeg bare, ja, men denne var fin! Oi, den var fin! Og den var fin! Pluss at det var veldig koselig av Gisle og Simen at de kom bort og sa hei i pausen og etterpå. Så etter at vi hadde vært på roadtrip, så var jeg i Arendal på hyttetur med det, og det var så utrolig koselig, og vi koste oss masse. Bare det å ha litt sånn kjærestetid etter å ha vært borte over en uke, det var veldig koselig. Siste favoritten min er lookbookene vi lagde i september. Jeg er så fornøyd med hvordan de altså resultatet ble. Jeg synes det er kjempegøy at mamma hadde lyst til å være med så mye, og det ga meg en mulighet til å tenke gjennom hvordan vi skulle filme det, og hvordan vi skulle gå, og hvordan... Altså, nei, jeg bare synes hele den prosessen med å filme det, og resultatet var
Jeg er veldig, veldig fornøyd, og det gjorde at vi fikk en ny sånn kjærlighet for det å lage lookbooks, så det kommer helt sikkert flere. Jeg har to favoritter igjen. Den ene, det er en app, og det er Pokemon Go. Jeg har blitt bitt av Pokemon-basillen, eller Pokemon-figuren, eller hva jeg skal kalle den. Nå er det dabbet litt av igjen, men det har vært en lang periode igjen som jeg var sånn, oh, Pokemon Go, inn på appen en gang for å sjekke om det var noen Pokemon i nærheten, og Pia måtte ta Pokestops når vi var ute og kjørte, og, yep. Og sånne ting. Så jeg har virkelig fått funnet kjærligheten for Pokemon Go, og jeg kommer ikke til å gi meg. For nå er jeg tross alt på level 8. Sånn at jeg må i hvert fall komme over 10. Og så, som norske YouTuber denne måneden, så har jeg likt Prebz og Dennis. De er geniale. Jeg kom over en sånn videoserie de hadde som heter Prebz og Dennis prepper... Det er vanskelig å si, skjønner du, men det er et genialt navn. Prebz og Dennis prepper parken. Og det var fra i sommer, når de drev og var i dyreparken i Kristiansand, og liksom skulle gjøre klar den til for sesongen. Den ene videoen som jeg har lyst til å ta fram, det er når de skulle vaske buret til den ene slangen. Stakkars Dennis måtte stå med den slangen rundt halsen, mens liksom Preben skulle liksom vaske buret, da. Og jeg synes jo han brukte fryktelig lang tid. For der sto stakkars Dennis med den slangen og bare... Men det var... Jeg lo mye, jeg skal innrømme med det. Men jeg innbiller meg det at det er det de vil underholde de som av oss, så derfor så var det greit at jeg lo han egentlig. De er to veldig morsomme fyrer, så jeg liker den kanalen veldig, veldig godt. Det var alle favorittene våre. Den ble langt likevel, gutt. Yeah. Vi preker, men sånn skjer. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker, legg igjen en kommentar med en av favorittene deres, og så snakkes vi i morgen. Ha det!